President. Nye tall fra Statistisk sentralbyrå viser at den fremstillingen som meldingen gir om fallende produktivitet i bygg- og anleggsnæringen ikke er helt slik som den beskrives. I meldingen står generelt lite om bolig- og bygningspolitikkens virkninger for prisene, men omtaler i noen grad makroøkonomiske forhold, sånn som konjunkturer og renteutvikling, samt risikoen ved lange regulerings- og byggeprosesser. Under myndighetskrav omtales både statlige innsigelser, energisparekrav og kravene til universell utforming som prisdrivere. Det som mangler er imidlertid en interesse for å se kritisk på disse prisdriverne og foreslå endringer som eventuelt kunne dempet dem. Det vi har registrert er at kravene til universell utforming skal evalueres med tanke på ytterligere skjerpelser. Vi har i denne sal, president, tidligere diskutert det voldsomme omfanget av instanser som kan nedlegge innsigelser eller true fremdriften i byggesaker med innsigelser. Her er det igjen på tide å minne om at vi mener at innsigelsesinstituttet må brukes slik som loven har ment det skal brukes, derfor ivareta nasjonale hensyn eller vesentlige regionale interesser. Det er ikke for å være et virkemiddel for eventuelt ansatt i offentlige etater som måtte være personlig uenig i en reguleringsplan av andre grunner. Vi mener også at evalueringen av universell utforming også må omfatte en kost-nytte-analyse. Man må se på om man høster de fordelene som ordningen markedsføres under. Folke- og boligtellingen fra november 2001 viste at 64% av boligene i bygninger med 5 etasjer eller mer har heis. I lavblokker med 3 og 4 etasjer har vel bare 10% av boligene heis. Vel 240.000 boliger i blokker har dermed ingen tilgang til heis. Her bor det 400.000 mennesker. Den lave prosentdelen tilgjengelige boliger gir personer med nedsatt funksjonsevne dårligere vilkår på boligmarkedet. Regjeringen sier at de ønsker å stimulere til heisordninger, men vi etterlyser mer konkrete tiltak. Høyre foreslår å innføre en generell og forenklet adgang til å bygge på en etasje eller eventuelt ta loftsareal i bruk, mot at det kan finansiere heis der hvor det ligger til teknisk rette for det i blokken. Vi ønsker også at Husbanken i større grad må utvikle ordninger for heis og andre tilgjengelighetstiltak i etablerte boligbygg. Vi støtter tiltakene i meldingen gjennomgående som har vekt på opplæring og kompetanseheving. Ellers så merker vi igjen at meldingen er sterkt preget av troen på regelstyring som drivkraft for forbedringer, mens ordet konkurranse nesten ikke forekommer. Mens den praktiske erfaringen fra livet ellers er nettopp at når veldig mange fra ulike ståsteder sitter og tenker på løsning av et problem, da blir det også teknologigjennombrudd, og det blir innovasjon. Innovasjon kan som kjent også bestå i at man setter sammen gamle løsninger på en ny måte. Det er ikke alltid det er tekniske oppfinnelser som driver innovasjon. Vi vil altså da legge til rette for en innovasjon i en sektor som fremmes bedre gjennom krav til sluttresultat, eksempelvis hva akseptabel energiforbruk skal være, fremfor detaljerte tekniske løsninger. Det er bedre å sette nivåkrav fremfor detaljkrav for å få frem alternative løsninger. Når det så gjelder statens egen rolle som bygningseier, så er forfallet i offentlige bygg omtalt. Det beskrives et stort vedlikeholdsbehov i offentlige bygg. En regner at omtrent en tredjedel av alle kommunale bygg har god eller tilfredsstillende vedlikeholdsstandard, en tredjedel har delvis utilfredsstillende, og en tredjedel dårlig vedlikeholdsstandard. Kostnadene for teknisk oppgradering av alle kommunale og fylkeskommunale bygg til normalt god standard ble for 4 år siden, og vi har ikke nyere undersøkelser, vurdert til å være hele 140 milliarder kroner. Tilsvarende regner en at 60% av norske helsebygg har god eller tilfredsstillende standard, 30% har utilfredsstillende og 10% har dårlig vedlikeholdsstandard.
Kostnadene for å oppgradere alle helsebygg i landet til normalt god standard vurdert til å være 20-30 milliarder kroner. Det altså en viss beskrivelse, problembeskrivelse, men vi ser ikke i meldingen noen virkemidler for at det voldsomme vedlikeholdsetterslepet som stadig akkumuleres kan tas igjen. Igjen bør vi reise spørsmålet om vi har en riktig budsjettteknikk når det gjelder offentliges anleggsaktiva. Og for øvrig så mener vi at punktet om det statlige vedlikeholdsetterslepet står i en grell kontrast til hva staten mener at private eier og utbyggere skal gjøre under statens overoppsyn og kloke pådrivervirksomhet, mens man da selv ikke, så vidt vi har registrert, har noen aktiv politikk for sitt eget eierskap til bygg. Vi har i likhet med meldingen i mitt parti lagt inn som premiss at EUs bygningsdirektiv om nesten nullutslippshus skal implementeres fullt ut i 2020, og da kan det være naturlig å ha stilt krav om passivhusnivå, ikke passivhusstandard, men nivå, til 2015. For øvrig gjenstår forskriftsarbeidet for å utvikle slike standarder. Når det gjelder fjernvarmetilknytning, vil vi foreslå at den enkelte huseier som kan dokumentere og oppfylt passivhus eller nesten nullutslippshus på det gitte tidspunktet får rett til fritak fra fjernvarmetilknytning. Regjeringen svært fornøyd med Enova, og det kan man i og for seg være, men vi registrerer at Enova stort sett bare gir støtte til store prosjekter, og kun til energieffektivisering bedre enn den til enhver tid eksisterende tekniske forskriften. Enova blir derfor ikke noen hjelp til å nå de ambisiøse Tech10-målene, og senere det som varslet å være Tech15 og Tech20. Og de vil ikke være til hjelp for allerede eksisterende boliger, som bare i begrenset grad vil være omfattet av nye tekniske forskrifter. Man vil ikke nå målene for energieffektivisering i allerede oppførte private bygninger, hvis det ikke legges inn positive virkemidler for å oppnå dette. I en slik sammenheng bør man se på en utvidelse av Enovas virksomhet, slik at det også blir en stimulans for private eiere av mindre bygg. Regjeringen har mange forsikringer om forenklinger i plan- og byggesaksprosessen, og man har noen interessante drøftelser og muligheter til å hoppe over plantrinn, men dessverre så ender det gjennomgående i uforpliktende vurderingspunkter. Utover det som før har sagt om innsigelser, ønsker vi forenklinger av planprosessen, slik at man etter kommunens valg kunne introdusere prinsippet om to plannivåer før bygging. For øvrig vil vi her i denne sal gjenta vårt forslag om at femårsbegrensningen av detaljplan, reguleringsplan, oppheves. Avslutningsvis vil jeg si litt, president, om byggefeil og skader. Det anslås at kostnadene til utbedre slike skader store og utgjør mellom 4 og 12 milliarder kroner i året. Etter en rekke utsettelser skal krav om uavhengig kontroll igangsettes fra kommende nyttår. Men man har ikke løst de innvendingene som bygg- og anleggsnæringen har anført så langt, nemlig mangel på kontrollkriterier og manglende ansvar for feil gjort av kontrollørene, samt at kontroll av hvert ledd blir vidløftig, forsinkende og fordyrende. I tillegg er det bransjer med kamp om kompetent arbeidskraft, og da formelle krav til kontrollørene at de har samme spesialistkompetanse som utførende fagspesialist. Effekten blir at den flytter kompetansen fra produksjon til kontroll. Høyre ønsker vurdert at man går over fra prinsippet om offentlig kontroll til prinsippet om forsikring. Ved innføring av obligatorisk forsikring mot byggfeil blir kontrollen gjort av forsikringsselskapets kontrollører som vurderer om de skal forsikre et byggeprosjekt. Og dermed blir det kvalitetsbevisste produsenter som over tid belønnes for lav byggefeilfrekvens gjennom lavere premier og eventuelle egenandeler. I tillegg løser en problemet om hvem som skal gjøre opp overfor den kjøper eller bruker som har fremsatt klage over feil og dermed skal ha priserstatning eller prisavslag. Takk, president.